Sett den der. Faen. Jeg vet. Har du med alt? Ja. Ja, vi har med flokken. Hei! Å, stange kugen i dag. Du sa at vi må ikke gå så nærme, for det ser du ikke opp. Jeg tror det er et fengsel inn i dag. Jeg vet ikke hva det er for noe, men jeg kan se meg selv på den siden. Unnskyld, du må passe deg, det er farlig. Snorre, man er overbeskytt den her, da. Se, så fort kan et uheld skje, nå allerede brukt angel. Har du brekt angelen fordi at den er kjentlig mulig? Åh, oh, nei, du dyttet meg! Oh, jeg sier det til mamma! Det hjelper hvis du får overbeskyttet. Jeg får ikke hva som lenger er jo lengst. Jeg mener jeg var lagt. Du går til bare unge for det om da. Ja, men det er ikke like godt. Nei. Men hvis jeg gjør sånn her... Ikke gjør det da! Unnskyld. Åh, jeg brengte andre beina. Du har ikke brengt en dritt, jeg lover. Hvem er det som trenger å bli funket? Ikke gjør det, din jente. Fylde, hvor er prunn? Det er det beste. Hei. Er det prins? Jeg synes du er veldig fin. Du ligner faen meg på et føll. Du... Jeg er ikke interessert. Er du interessert i hele skolen? Åh, gå vekk. Er du interessert i alle på skolen? Og alle i barnehagen? Ja. Alle på hele skolen? Ja. Og SFO? Ja. Og ikke i meg? Ja. Du... Unnskyld, jeg går nå. Hei, du var fin. Slutt å fløre med alle. Du var dere var hei. Hei, jeg får ikke noe ligge uansett, så jeg kan bare ta til tag. Dette er min sønn. Nei, jeg er lille gutt. Du skriker jo. Lille gutt skriker. Skal vi ha, tenk på dette Mats. Ja. Det ligner jo litt på. Det er Mats. Ja. Med maling i trynet. Eller sprittus. Hei, jeg heter Mats, og jeg er Karl Mats. Ja, jeg har han. Han mislykket seg. Mats har rullet seg i hjørnet. Ja. Se. Begge to bare, og så blir det alle fise inn i rumpa på han. Hun ser på han.